Som jeg snakket om i den forrige videoen, så ville Hitler angripe Sovjetunionen. Fordi han var skuffet over at de ikke ville ha noen allianse med han. Og da ville Hitler fortsatt bruke lynkrigsstrategien, som hadde fungert så bra i Frankrike. Det han ikke hadde tenkt på, det var at vinteren i Sovjetunionen er ekstra kald. Og det gjorde at mange soldater fikk forfrysninger, de fikk skader fordi de frøs så mye. Og mange av kjøretøyene ble ødelagt fordi oljen frøs til is. Og russerne var vant til kulden, de var vant til å jobbe i kulden. De klarte seg mye bedre. Ved Stalingrad så endte det opp med et stort slag. Og det var der det store vendepunktet i 2. verdenskrig skulle skje. I august 1942 angrep tyskerne Stalingrad med stor kraft. Og sovjeterne ble slått tilbake fort. Det tyskerne ikke visste var at sovjeterne hadde brent i stykker alt av mat og ressurser som tyskerne hadde bruk for. Derfor var det mange tyskere som døde av sult. Og i tillegg til kulda og dårlige klær, så led tyskerne veldig mange tap. Sovjetterne lurte også tyskerne til å tro at de hadde få soldater igjen. Og de sendte bare noen få menn til å forsvare byen. Og tyskerne visste ikke at mesteparten av sovjetæren, som heter Den røde armé, sto og ventet så lenge som mulig på at tyskerne, altså flest mulig tyskere, skulle dø av sult og kulde. Og akkurat på riktig tidspunkt, da omringet Den røde armé tyskerne. Og tyskerne var nå så få og så syke, de som var igjen, at de måtte bare gi seg. Selv om Hitler sa «dere må aldri gi dere». Dette var det andre store nederlaget til Tyskland, men Tyskland ville ikke gi seg enda. Hitler var gal, og han fikk mye narkotika som gjorde at han tenkte at han kunne gjøre alt i verden. Han tenkte at han ikke var menneske, han tenkte at han var Gud. Og han ville ikke gi seg, han ville slåss til siste mann. Hans tredje rike, det var hans eneste mål, han ville ta Europa. Selv om nå var det veldig liten sjanse for at det skulle skje,